Da skal jeg rette på oppgave 2210, side 57. Her slipper vi en stein, slik at den faller rett nedover med akselerasjon 9,8 meter per sekund i andre. Og vi lurer på hvor stor fart steinen har etter 4 sekunder, og hvor langt steinen har falt på 4 sekunder. Så her er egentlig en ganske hva skal jeg si, vanlig oppgave med konstant akselerasjon. Og så er det et tilfelle hvor man har et fritt fall. Så når man har fritt fall, så er det konstant akselerasjon. Og hvis man er på jordas overflate, eller nært jordas overflate, så er den akselerasjonen A er lik, vi bruker en gitt bokstav, altså den bokstaven G for den gitte akselerasjonen, som er 9,8 eller 9,81, litt avhengig av hvor mye man runder av, meter per sekund i andre. Så altså i fritt fall så har alle gjenstandene samme akselerasjon, i alle fall hvis man har en enkel modell. I virkeligheten så er det luftmotstand, og dermed så blir det litt forskjell på, avhengig av størrelsen på gjenstanden, eller tettheten også det vil si fasongen på gjenstanden. Så med andre ord, det er en oppgave med fritt fall. Det handler egentlig om konstant akselerasjon. Fritt fall er et enkelt tilfelle av konstant akselerasjon. A er 9,8 meter per sekund i andre, og vi lurer på hvor stor fart, altså i spørsmål A, så lurer vi på hvor stor fart steinen har etter 4 sekunder. Så da har vi T som er 4 sekunder, og vi lurer på hva V blir. Jeg kan lage en enkel tegning. Den steinen her oppe først. Og da er V0, altså når vi slipper den, så er V0 0 meter per sekund. Og den skal ned. Ja, vi vet ikke om den skal treffe bakken, så jeg kan ha bakken et stykke lenger ned, og så sier jeg at det er 4 sekunder. Og så har vi her nede, så er farten V, og det er den vi lurer på. Så det er en måte å illustrere oppgaven på, sånn at det er lett å se hva det går ut på. Da bruker jeg, altså det er V som er ukjent, da bruker jeg formelsamlingen min, med mindre jeg kan alt det her utenat, og lete i formlene for konstant akselerasjon etter en formel hvor vi har V. Og da er det faktisk bare, nei, da er det to formler, og så må vi må bruke den med hvor vi kjenner de tre variablene, og det blir V0, T og A som vi kjenner, så det er den formelen som vi har. V er lik V0 pluss A ganger T. Da skriver jeg V er lik V0 pluss A ganger T. Jeg har passet på at alle tallene mine, alle verdiene mine er uttrykt med S-enhet, så da kan jeg skrive V0, det var 0 meter per sekund. Jeg skriver enheten her bare for sikkerhets skyld. A, det var 9,8 meter per sekund i andre, og T er 4 sekunder. Så jeg får altså 4 ganger 9,8, det blir 39,2, så jeg kan runde av da til 39, og det er en fart, så S-enheten for fart er meter per sekund. Svaret blir altså i meter per sekund. 39 meter per sekund. Altså gange, hvis vi ganger med 3, det blir 120, det er litt over 120, det blir vel kanskje 100, nærmere 140 da, hvis vi ganger med 3,5, 140 kilometer i timen. Så en gjenstand i fritt fall, hvis vi ikke tar med luftmotstand, så vil den etter 4 sekunder ha en fart på 140 kilometer i timen. Det er viktig å ta, og ikke bare løse oppgaven og ikke tenke, altså bare gå videre og reflektere over hva betyr egentlig det her svaret. Hva er det jeg nettopp har regnet på? Vi har regnet på at hvis vi har en gjenstand i fritt fall, vi har
nå var det en stein, men vi sier ingenting om stein, så det kan være hvilken som helst fasong. Så uavhengig av fasong, så vil den ha en fart på 140 km i timen etter 4 sekunder. Og så er spørsmål B, hvor langt har steinen falt på 4 sekunder? Så da er T fortsatt 4 sekunder, nå er spørsmålet da S, hva er S, hva er strekninga? Da bruker jeg formelsamlinga mi, og da bruker jeg, har to formler for S, her på andre linje og på neste siste linje. Og nå har jeg jo egentlig, nå kjenner jeg fire av variablene, jeg kjenner V0, jeg kjenner A, jeg kjenner T og jeg kjenner V. Så da bruker jeg bare den enkleste av de formlene som er den øverste her, S er lik V0 pluss V, delt på 2 ganger T. S er lik V0 pluss V, delt på 2 ganger T. V0 pluss V delt på 2, det er egentlig gjennomsnittet av startfarten og sluttfarten. Så det blir halvparten av 39. Men jeg kan skrive det her, 0 meter per sekund, pluss 39 meter per sekund, delt på 2. Og her kan vi, jeg har hatt, vi har, altså når vi har en mellomregning, så bør vi egentlig ha brukere tallet med litt større nøyaktighet. Så vi hadde 39,2 i sted, så da skriver jeg heller 39,2 her. 39,2 meter per sekund. Det er i sluttresultatene at man runder av til antall gjeldende siffra. Men i mellomregninger så bør man gjerne ha i alle fall et gjeldende siffer mer enn hva man skal ha i sluttresultatet. Så da har jeg her tre gjeldende siffra, 39,2. Og så må jeg gange det med T. Og T det var 4 sekunder. Så 4 delt på 2 det er 2, så det blir det dobbelte av 39,2, og det blir 78,4 meter. Så der, beklager, må jeg bare runde av til 78 meter. Så i dette tilfellet så hadde svaret vært det samme hvis vi hadde brukt 39 meter per sekund. Men i noen tilfeller så får man forskjellige resultater etter man runder av. 78 meter, så på 4 sekunder så har den beveget seg 78 meter.